For 20 år siden har jeg vært til setene samlet ut av Torsjana kommune til å starve som samskiftsfolk. Et av bovene jeg fikk i seg samlet under verden at jeg skulle være vidt til å arbeide frem imot det til digitale signaturene. Jeg gjør kommunene tøke av internettene. Jeg snøy at han var at kommunene var lukket. Det var ikke om de ene av nekvene oppgavene som lå i starven som samskiftsfolk, men det var absolutt en av de mer spennende oppgavene. Så det er gledt jeg med tiltaget som fikk starve. Ja, men her hendte ikke så øyelig negv. Vi bor jo et land til noen at det er digitale signaturer skulle bli verleidje. Men ja, her hendte ikke negv, og jeg var i starven og tro jo her. Det var veldig spennende, jeg hei negv var spennende avbjøringer, og det var vidt la menn og kunninger og ikke. Det var fantastisk. Men det er digitale signaturer, det kom ikke i kjøkkenet. Så, ja, jeg får starve noen, og jeg råkner til han som fikk starve i at han fikk cirka sånn båt som jeg finner 3 år 4. Og ja, nå skjer at han bor vid en. Jeg halte at som landsens største kommune som må vi vise veien. Vi skulle kreve av landet noen at det kommer noen løsning på det her, og hvis landet ikke kan finne det å gjøre det, ja, så må vi gjøre det selv. Jeg hadde lyst til å gjøre en avtale. Hvis tid velger med, og jeg får noen av stemmer til å komme om han i bøyreie, og få av mine avvarskene galtene der nede, så skal jeg arbeide for at tid kunne slippe av kommunene, eisen i 18 og klaren for å jeg skal gjøre hva det kan for at tid kunne få inn, og kan at jeg kan male journalen, for inn og gjøre at jeg kan prioriteringer og imenskene bøyelisten. At disse tingene som skulle det være naturlig om jeg kunne gjort internettene. Det skal jeg virke for at tid slipper å gjøre. Jeg vet ikke om jeg er ok i avtalen, heldig jeg. Så, jeg ser meg om tiden, så skulle jeg være rettelig kjile godt ved for tikkene. Ta og i krossen skal se det 11. november. Vel Nilsona, vel med, alista jeg, og bor oss vel nå.